at du valgte å bli keeper. Har det alltid vært fra du var liten? Det en sånn greie de sier i fotballmiljøet. De som blir keepere blir det på grunn av at de ikke kan spille fotball. Sant? Så nei, vet du, søren, jeg synes det var kult, jeg. Jeg likte å stå i mål. Så hadde jeg litt flaks da, for jeg var ganske liten når jeg var yngre, men så vokste jeg og ble relativt stor. Og det en ganske fordel når du skal holde på med den slags. Så... Fordel å være stor, ja, men det fordel å ha vært liten? Kanskje. Jeg tror at hvis du mindre, så må du jobbe hardere, da. Mm. Og ha de naturlige fordelene som det å være gigantisk vi gir. Men når da veksten kikker inn, så får du igjen for det. Men hva tid tror du det kikker inn for deg? Nei, jeg håper hver dag. Gjorde Erik narra høyden din, Rolf Christian? Jeg er 80. Ja. 1/, så jeg er liksom på gjennomsnittet. Ja. Det er kanskje ikke godt nok for Mr. Viking 1,99. Men det... Men du er fornøyd selv? Kan man... Ja. Det er bra. Jeg ser at guttene synes sånn pasta med skjell er ganske godt, mens jentene sliter bitt litt. Men det var jo så mye. Men det var mye. Det var så godt. Ja, men skål da. Skål. Skål.